Det er jo nesten en klisjé til hvert at vi kikker på erfaring, og det bedre dess eldre jeg blir, men jeg føler det har enormt mye å si. Sånn som i mitt eget tilfelle, så føler jeg at det er ok, 27 nå, men jeg tror bare jeg kommer til å bli bedre. Går du rundt og mener at du er en av de beste keeperne i England, og kanskje i Europa? Ja, en ting er jo hva du mener, holdt på seg for deg selv, en annen ting hva du mener på TV. Hva mener du på TV? På TV mener jeg at, nei, det er nok mange som er bedre enn meg. Jeg føler ikke, jeg har mye å gå på, jeg tror nok det er en del keeper som er bedre enn meg, men om noen år gjerne, så kan jeg gjerne være helt oppe i det. Og i mål, det er selvtillit, nesten alt er selvtillit. Og når det gjelder landslaget, så i 84, da hadde vi 5 kamper på rad med hvor jeg holdt nullen, og etter det så har det aldri vært noen problem. Nå kjemper jo du en hard og drabelig kamp for å bli proff. Det var jo det som var drømmen, det var det jeg hadde lyst til. Grunnen til at det vel ble så mye oppmerksomhet rundt det, det var jo at jeg gikk liksom ut og sa at jeg vil bli proff, men det var rett og slett på grunn av at det gjør det mye lettere å bli proff. Hvis du ikke sier noen ting, og det ikke blir oppmerksomhet rundt det, så det er ofte tilfeldig det det går på, og at klubbene liksom får vite at her er det en aktuelle spiller, så det er lettere å komme seg ut. Og jeg må si at jeg trente mye og satset hardt når jeg spilte i Norge, og jeg følte ikke alltid at jeg gjerne fikk så enormt mye igjen, liksom. Jeg tror jeg hadde brent meg ut hvis jeg skulle fortsatt på samme måten. Kamp på White Hart Lane, Tottenhams heimebane. Aston Villa er motstander. Tottenham i sine hvite trøyer er i en lite spennende posisjon. Langt fra toppen og langt fra den nederste del av tabellen. Erik Thorstvedt kan vente seg en travel kveld. Den engelske spillestilen passer meg ganske bra, føler jeg, med innlegg i felt og jeg er ganske stor, så jeg føler jeg kan ta meg av det. Og mentaliteten og intensiteten med det hele passer meg glimrende. Jeg mener jeg er bortimot ideelt bygd for det å stå i mål. Sånn føler jeg meg selv i hvert fall. Så du skal ikke stå på det. Da står det mer på beslutningstagning, for eksempel. At jeg føler at jeg må bli flinkere og ta de rette beslutningene. De feiler jeg gjør gjerne det at jeg står på streken når jeg skulle ha gått ut, eller jeg går ut når jeg skulle ha stått, og den stilen. Så det er rett og slett, men det kommer med erfaring det også. Den norske landslagskeeperen har enda ikke sleppt en mål i kampen mot Aston Villa. Han står der, stødig og trygg. Og minnet om fiaskoen i debutkampen for vel et år siden er i ferd med å viskes ut. Trøsta er jo at all begynnelse er vanskelig. Ja, men ikke så vanskelig som jeg vil ha det til. Har du sett denne episoden, den første kampen her? Nei, jeg har ikke det. Har du ikke lyst til å se den heller? Det gjør meg ingenting nå. Det gjør det ikke, men det er klart, med en gang når sånne ting skjer, så er det katastrofepsykiatri med en gang, og ligger unna aviser og TV og video de nærmeste dagene av den i hvert fall. Back again. Nigel Clough. Long range shot! Through the keeper's arms! A terrible mistake by Thorstvedt, and it's 2-0!
That's a nightmare start for the Norwegian. Jeg føler at respekten er til stede i og med at de kom gjennom det som var den gangen. Så det var faktisk kanskje litt til hjelp da? Det vil jeg ikke si. Ikke gå så langt. Men det er klart, jeg ser det jo på som en slags personlig seier i og med at jeg greide det da. For jeg husker jeg sto her oppe og malte og puste opp mens avisene nærmest ville sparke meg ut av klubben. Og det er klart, da sa jeg til meg selv at dette skal det ikke greie i hvert fall. Og det er en personlig triumf når det går sånn. Og så hadde du vel støtte også i klubben, helt på topplan? Ja, Venables har vært enorme med meg. Han, akkurat denne perioden der, hvor han nærmest angrep journalisterne når de var frem på med spørsmål. Og jeg kan ikke få full rost han nok for det i hvert fall. Erik Thorstvedt på svensk jord, mai 1988. Det året spilte han for IFK Göteborg etter et par misslykka sesonger i tysk Bundesliga. Hos de blåkvite i Göteborg fikk han selvtilliten igjen. I Tyskland trodde folk at det de så på den dårlige dagen var eneste bilde av Thorstvedt. I Sverige kom han på banen igjen som en toppspiller. Og dermed var ikke spranget langt til London, der Tottenham manager Terry Venables sette han i arbeid. Det er alltid noen etter trening og noen spillere som har lyst til å være igjen og høre nettsusen, liksom. Men at det varierer litt mellom skudd fra distans og at du også har ting som foregår nærmere inn på deg, så du får kjappheten din. Han har gjort exceptionally well. Han startet og hadde en real, you must likely see, a disastrous goal he let in, which would have ruined the confidence of lots of goalkeepers. But he's mentally very tough, and he obviously wants to be the best, and he knows that he has to get over setbacks like that. But in the end, it's him that's got to do it. He's the one, and the goalkeeping position can be very lonely. When you make a mistake, it can be fatal. So other people make a mistake, somebody else can help them out. So it's a position where you've got to be mentally tough, and he's done very well. Jeg er vanligvis mye mer med og engasjerer meg mye sterkere nå, vil jeg si, enn jeg gjorde tidligere. Og klart, det skyldes jo påvirkning fra lagkammeraterne. Jeg selv er vel også såpass rolig og sånn at jeg trenger gjerne mange ganger et lite puff bak for å komme i gang skikkelig. Og, problemet i denne kampen var jo at ingen puff var sterk nok. Det er jo noe avventende og passivt med oss i denne kampen her. Det virker ikke som om vi er helt med, og det samme gjelder meg også, synes jeg. Ikke aggressiv nok i hvert fall, og har ikke den kontakten og roper ikke nok med forsvaret. Noe som er voldsomt viktig for å holde deg selv på teten og involvert i kampen. Symboler på en ærerik fortid er mange i Tottenham, og det er ikke lett å leve opp til den gangen alt var så mye bedre. Men om de sportslige triumfene ikke er som før, blomstrer butikken Tottenham. Dette er fotballklubben, som er et børsnotert aksjeselskap. En stor bedrift. Men timer, dager og år har gått siden klubben vann noe stort. En titel. Dagens kvalitet er ikke god nok, hverken for spillere, administrasjon, aksjonærer eller de mange tilhengerne som dyrker denne klubben. Souvenirbutikken er et lite mekka for de som tror på Tottenham, og det er mange. Det er ikke vanskelig å finne ekspertene i dette miljøet. Og de fleste har jo en mening om Erik. He was hesitant when he first came, unsure of his defence around him, right? Yeah, but since he's been there, he's developed into a very dominant, you know, I mean, he's a big man, strong character. He's got to come eventually, and he's got to be amongst the best. Det er en aristokrat som flimrer over skjermen i souvenirbutikken. Tottenham har brukt millioner av kroner på nye spillere, men har ikke greid å skape et nytt mesterlag enda. Men Thorstvedt blir i alle fall reknet som en av de beste investeringene klubben har gjort de siste årene. Den norske skipsreieren Lars T. Ugland var en av de som jobbet i kulissene for å få landslagskeeperen vår til London. Nei, jeg er jo aksjonær i klubben. Jeg synes det å ha en nordmann i England er jo interessant, og han er jo en særdeles fin spiller, så Tottenham trengte en god keeper også, det var helt naturlig. Det er ingen som har kommet senere og sagt at du tok feil? Etter den første kampen, kanskje. Men det gikk jo fort over, så han,
det gikk bra. Etter de fire første kampene så viste han hvilken klasse han var. Og han fikk jo også supporternes bestmannspremie i fjor. Det betyr mye? Ja, hvis du har publikum og supporterne med deg, så er du inne i klubben. Ja, det blir jo en rutine av dette her også. Men jeg ser vel gjerne ikke enda helt på det som en jobb, kan du si. Jeg er jo vant med at det var nærmest hobbyen din hjemme fra. Hvis jeg sier til kona at nå går jeg på jobb i hvert fall på morgenen, så lærer du av det i hvert fall, det er jeg sikker. Så stort sett så må du bare legge kortet på bordet og si at jeg går på trening? Ja, jeg kaller det trening. Jeg kaller det ikke jobb. Jeg gjør ikke det. Trening i England er jo helt forskjellig fra det i Tyskland, for eksempel. I Tyskland går det ut på å forbedre seg gjennom trening, og du kan oppleve at en spiller som har vært dårlig på trening i uka, at han ryger ut av laget til kampdagen. Det kunne aldri skjedd her i England. Her er det mer snakk om bare å holde kroppen i gang og holde fysikken ved like til kampen kommer. Og det er, til og med i Norge vil jeg nesten se det en mer profesjonell holdning til akkurat det med trening, da. Men her er det kampvilje og seiersinstinkt som kommer frem på kampdagen, da, så er utslagsgivende, liksom. Jeg vil jo si at engelske treningsmetoder er umoderne, gammeldags. Nei, hva skal jeg si? Til og med i Tyskland så var det jo et voldsomt lite utvalg av øvelser. Det går på de vanlige ting og helt standard ting. De regner vel med at de som er kommet opp på dette nivået, at de skal kunne ha innsidepasninger og sånne ting. Så det blir mest avslutninger og innlegg og rent spill. If we say Shilton, Southall and Torstvedt, what do you say about that? I would say he's capable. He's still got a lot more years to show in this country what he can do, because it's a very mixed league. There is skill and ability, and there's also the long ball and a lot of strength and aerial strength and power, which they've got to take care of. A goalkeeper has got to do it over at least, I think, 5 years to say he is in the class that you're talking about. But as far as I'm concerned, I have no doubt that he will be in that class. Til syvende og sist, så er det, må du bare stole på deg selv, og jeg tror at keeperne generelt er gjerne mer seriøse enn utspillerne. Det er på grunn av at de vet at det er de som blir sittende igjen med driben hvis de gjør noe feil, så de er rett og slett nødt til det. Well, I think he's a really good goalkeeper. Certainly best, one of the best in the league. I think after a tricky start in his first game, he's really settled down well. And the longer he goes on, the better he's getting. Are we talking about the world class? Oh, I think he's definitely a world class goalkeeper. Yes. I mean, I've only joined the club this year, and I've been very impressed by him. The mixture, of course, got tidlig. Okay. Kunne ha en kjempekamp som han hadde, men jo, gjerne for mye feil og. Og sånt, og det går bare ikke her i England, og jeg føler at selv at jeg har hevt meg og spiller jevnere nå, bedre og jevnere, selv om jeg gjerne blir mer oppmerksomhet om de feiler jeg gjør. Og det var dagens arbeid? Vel gjort? Det var undergjort for i dag, ja. Hardt? Ja, ikke noe spesielt. Du blir vennlig med det, liksom. Det tenker ikke på. Det er generelt lite syding og sånn når det gjelder springing og kondisjonstrening og sånn i England. Det er bare det får du undergjort. Men nå snakker vi om at det er et arbeid. Er det gøy? Ja, jeg synes det. Jeg gleder meg til hver eneste dag jeg skal gå. Og jeg synes det er så kjekt de herlige banene vi har her. At vi kan trene på gras hele vinteren og sånn. Og tenke tilbake på hvordan det er i Norge på den tiden vår. Og så er det herlig for en keeper. Tottenham og Aston Villa har gjort unna første omgang uten mål. Men heimelaget er under press fra aggressive Villa-spillere. Tottenham er på vikende front. Hva grunnen kan være, det er jo vanskelig å si meg en gang. Men det er lett for å gå sånn med oss på Tottenham. At når vi vinner et par kamper og spiller bra og tror at nå skal det gå så voldsomt lett, så får vi lett igjen på trynet. Ingen mål er umulige, men det er klart enkelt er jo verre enn andre. Denne her var en som jeg absolutt hadde sjanse på, synes jeg ikke. Og verre skal det bli.
Tottenham finner ikke den rette formelen. Den har Aston Villa lagt beslag på. Gjestene har mest å kjempe for, og det er nett det de gjør. De kjemper. Frispark for Aston Villa, som rett og rimelig er. Ny konsentrasjonsmobilisering for Erik på streken. Dette er et mål som jeg helt klart kan si at jeg føler min skyld. Og ok, holdt på seg alltid en vane, men det er klart det er en god følelse å slippe en mål som du umiddelbart føler at dette skulle jeg ha gjort noe med. Hvor lenge går det nå før du er helt i humør igjen? Jeg var med kamp allerede nå om 3 dager, så det er jo fint at det går så fort. Så vinner vi den, så er det greit. Jo, men er ikke dette her livet for det? Opp og ned? Jo, det er sånn det er. Det er jo, holdt på å si, taper det sånn som i dag, så er det nedfor til neste gang det går med vinner. Sånn er det bra. Hva sier Terry Venables etter dette? Nei, han er jo sur. Jeg. Det var en dårlig arbeidsdag. Og det er nesten for banalt å si det, men det må vel fram. Da er det godt å komme hjem, fri fra fotballen. Familien Thorstvedt har kjøpt seg hus i Nord-London. Det betyr at de har tenkt å slå seg til i byen for en tid. Det er 3,5 år igjen av kontraktstida med Tottenham. Og dersom familiefaren holder koken på banen, blir det vel værende så lenge, og kanskje lenge. Ok, da. Får du ta en, da? Ikke klart deg på atle før du velger. Hvorfor har du mest lyst på? Sånn. Jeg har flyttet mye de siste årene, og det er bakdelen ofte med proffoballen, sånn at det er usikkert, og alle de praktiske problemene som følger med, og sånne ting. Så kan jeg bo her resten av tiden jeg spiller fotball nesten, så jeg er fornøyd med det. Men hva sikkerhet har egentlig en profesjonell fotballspiller? Ok. Her i England har du en sterk spillerforening, og vi har ganske bra ryggdekning, men det er klart at klubbene har visse metoder for å frøse deg ut hvis det er det de vil. Hvis de vil bli kvitt deg, så får du bare beskjed om at de ikke har bruk for deg, og da er det svært få som vil bare sitte av kontraktstiden ut og bare få lønn, og så de vil helst spille. Jeg har ikke lyst til å hamne i den situasjonen, men det er bare én ting å gjøre, å spille godt. Hvis du gjør det, så er det ingen problem. Det er hvis du spiller dårlig, det er da problemene begynner. Det er en stund siden Tottenham har vunnet Norge også, når klubben her trenger en titel nå. Arsenal vant serien i fjor. Det legger et ekstra press på Tottenham, mener jeg.